Vi er her i dag for at IK Kongsberg blir 30 år i år. 2. februar så er det 30 år siden IK Kongsberg etablerte seg som et interkommunalt selskap, arkivselskap her på Kongsberg. Jeg er Wenche Rissa Lund, og jeg er daglig leder på IK. Og jeg heter Astrid Sommerstad, og jeg er styreleder for IK Kongsberg. Wenche, 30 år, det er lang historie, da har det skjedd mye. Er det en ting som du særlig husker som særdeles viktig? Jeg klarer ikke bare å svare en ting, Astrid. Jeg må trekke fra to ting. Mm. Og for det første så er det at vi fikk bygd Arkon og har et formålstjenlig bygg. Mm. Og det andre er jo kompetanse på huset. Altså den fantastiske kompetansen som er på IK Kongsberg, den er unik. Så derfor må jeg nevne begge deler. Ja. Så de to sammen, så er vi... Det er jeg kjempestolt av. Og sånn som jeg da, etter noen år, har lært å kjenne medarbeideren på IK, så er det veldig høy kompetanse, og den brukes på en veldig profesjonell og ordentlig måte. Så jeg har blitt veldig imponert og litt overrasket over mangfoldet i kompetansen her. Hovedmålet for IK, det er formulert ganske fiffig: arkiv i hus, arkiv i bruk. Hvordan fungerer det i praksis da, Wenche? Jeg vet nå, det er også veldig fornøyd med at vi satte de hovedmålene i IKA 2025. Og arkiven hus betyr at vi skal få inn alle typer arkiv. Ikke bare papirarkiv, men også digitale arkiv, og sette det i system. Og det gjør vi nå. Og en av grunnene til at det er viktig å få dette på plass, er for å sjekke ut nå hvor mye papirarkiv er der ute, og hvor stort magasin har vi. Og vi ser at det stemmer kanskje ikke helt 100% mellom hvor store mengder papirarkiv som er der ute hos kommunene våre, og magasinplassen vår. Men det er en bevisst tanke knyttet til det også, for at det er ikke alle papirarkivene som kommer til å være papirarkiv fremover. Noen av de kommer til å bli digitale, og det kjører vi et viktig prosjekt på nå, og det prosjektet kaller vi prosjekt 1992. Og så er det en del utfordringer knyttet til spesielt nyere papirarkiv, som ble skapt på 90-tallet og 2000-tallet og så videre, fordi vi fikk da den gangen også digitale arkiv. Så det vi gjør nå er et kjempeviktig prosjekt, hvor vi får utviklingsmidler fra Arkivverket, og vi har også søkt midler fra Stiftelse Fritt Ord, jeg heier på det, for å lage et hybrid, altså det vi kaller hybridarkiv, og lage dette hybridarkiv, altså papirarkiv og digitalarkiv, slå det samme igjen, da blir det digitalt. Og det er ganske mye av papirarkiven der ute som vi kan gjøre dette med. Mm. Og dermed så sparer vi plass i magasin, og så gjør vi dette materialet tilgjengelig digitalt for våre brukere. Går vi over fra arkivene i hus til arkivene i bruk. Ja, og da, når vi har prosjekt 1902 og fått dette arkivet til å bli digitalt, så er tanken at det kan gjøres tilgjengelig for alle via digitalarkivet.no, som vi samarbeider om i arkivsektoren. Styrke er en del av samfunnsoppdraget slik det er formulert på IKA, og det bringer oss over på et nytt område. Innsyn, hva ligger i det? Jo, Astrid, jeg regner med at du tenker nå på IKA Innsyn, vårt nye tilbud ute i kommunene våre, hvor vi har utviklet selv med to utviklere. Selveste flaggskipet? Ja, det er det nye flaggskipet vårt, og det er en fantastisk ny tjeneste. Og den er ikke bare en ny tjeneste for IKA Kongsberg, dette er noe nytt i hele Norge. Og det vi har gjort, det er at vi har lagd en egen innsynsløsning, hvor saksbehandlerne får direkte tilgang til de materialene som var i gamle fagsystemer, når de sitter da og jobber i nytt fagsystem. Og så kan kommunen slå av gamle server og så videre, og dermed spare veldig mye penger, for det koster å ha sånne systemer opp og gå. Så dette er vi stolte av, og dette skal vi rulle nå ut i alle eierne våre, og det blir en tjeneste som de får i eiertilskuddet. Ja, Astrid. IK Kongsberg har 30 år. Vi begynte å jobbe med strategiplan og strategikart for et par år siden. Vi kalte det IKA 2025. Ja. Og i den så fant vi ut at vi måtte definere vårt nye samfunnsoppdrag. Ikke ny, men hva er det egentlig IKA er for og til, og hva skal vi bidra med i samfunnet? Og vi har tre ord vi bruker i samfunnsoppdraget vårt.
Og det å forvalte og formidle og styrke våre eieres arkiver, et arkiv lovens institusjoner. Fordi i strategikartet vårt da, så sier vi også at liksom, visjonen vår, leder dit vi skal, det å være synlig og aktuell samfunnsaktør. Jeg tenker litt synlig og aktuell, det jo så viktig at innbyggerne vet om ICA og vet om hva de kan finne her. Sånn at dette kan være en kilde for kunnskap når de skal dokumentere sin egen historie eller sin egen historie med den kommunale forvaltningen. Hvis det noe de har lyst til å få belyst på en eller annen måte, så kan de altså komme hit og få opp den delen av sin historie. Men vi har jo en stor prioritet på det vi kaller rettighetsdokumentasjon. Hvor det å kunne få kjennskap til egne vedtak om seg selv, spesielt da hvis du har vært innenfor barnevernet eller sosialtjenesten og så videre, at du får bistand, det kjempeviktig vi kan spørre. Og vi ønsker å løfte dette høyt opp, slik at det materialet lettere tilgjengelig for den det gjelder. Men dette med forvalte, da når jeg som rådmann, kommunedirektør, sender arkivene mine til dere, er jeg trygg på at du passer på dem på en ordentlig måte? Det kan jeg være helt trygge på. Her på Arkon, som vi kaller bygget vårt, så har vi et egen magasin som brann, vann og innbruddssikkert. Så det skal du være helt trygg på, Astrid, at vi har full fokus på å sikre magasinet og arkivene i magasin. Og det gjelder papirarkiv, men det gjelder også digitalarkiv. For 30 år siden, da bestod ICA Kongsberg av 3 ansatte og 15 eierkommuner. Hva drev dere med da? Vet du, Astrid, jeg kom jo inn i 94, og det vi jobbet med, det var arkivdanning. Og erfaringer med å være ute hos eierne. Og det suksessen til der vi i dag. I dag har vi jo 39 eiere. Vi har et magasin, det hadde vi jo ikke den gangen. Det kom en forskrift, arkivforskriften i 99, som gjorde at vi kunne da bli et depot for våre eiere. Og utviklingen blitt voldsom. Nå har vi 43 ansatte, og vi har veldig mange tjenester ute. Når vi startet opp, så hadde vi altså arkivdanning, rådgivning ute hos eierne, og ordnet arkivene, og satte det tilbake til eierkommunene. Nå har vi depot hvor vi tar inn alle arkivene. Vi har MUG-sanering, et eget MUG-saneringsanlegg. Vi digitaliserer i en egen digitaliseringsavdeling. Vi har jo som sagt, vi har snakket om ICA Innsyn, og så har vi et helt nytt prosjekt som vi skal ut med, ikke prosjektet, et nytt tilbud. Og det personvernombud for våre eiere. Det ligger tett opp til det å jobbe med arkiv. Og vi har da nå under testing at vi skal bli det for de eierne våre som ønsker å bruke oss som personvernombud. For det utfordrende ut hos eierne våre. Da betyr det at kommunen trenger ikke å ha sitt eget personvernombud, men kan få tjenesten herifra? Ja, det stemmer. Og for spesielt små kommuner så kan dette være en veldig god tjeneste å ha, for da får du også en sånn tredjeparts avstand til de problemstillinger man kan møte. Når det gjelder å forholde seg til GDPR og personvern generelt. Astrid, ICA Kongsberg blir jo 30 år. Perspektivet fremover, hva tenker du som styreleder på ICA Kongsberg? Hva vil ICA Kongsberg være de neste 30 årene? Ja, det et interessant spørsmål, og da tenker jeg det fine hovedmålet dere har. Arkivene i hus, arkivene i bruk, og det som jeg tenker kommer enda sterkere inn, det hvordan arkivene bidrar i utvikling av demokratiet. Flotte ord, Astrid.